Da er vi klar for en hel dag på sti, men vi starter opp Vålerengata. Liten tur oppom parken. Da Vålerenga kjerke, fikk himmelen selv til tak. Fikk himmelen selv til tak. Jeg er litt våpen og sleip, ja. Målte feil borti her. Skiløpet. Det er bare skil. Det er dagens første tårn, Kjerringhøgda. Og så videre til tårn nummer to, Gjelsåstårnet. Dette her er på høyde med aller, aller beste i utlandet. Gjelsåstårnet.